I denne Minecraft-verdenen her får jeg bare bevege meg innenfor en chunk. Men for hver Minecraft-dag som går, utvider veggen seg med en blokk. Så i starten må vi nøye oss med de materialene vi har innenfor chunk nummer 1. Men etter hvert som serien pågår, vil vi få tilgang til mer og mer ressurser. Jeg filmet egentlig en hel episode som skulle bli episode 3, men opptaket ble dessverre helt korrupt. Og jeg kan bare kun vise til små, laggende snutter på hva som skjedde i den episoden. Heldigvis skjedde det ikke så veldig, veldig mye, annet enn at jeg gikk ned i det dypeste hølet under bakken for å se om jeg fant en vei ned til monsterne, så vi kunne lyse opp litt og kanskje drepe noen edderkopper. Og så kan det nå døde. Det som også skjedde i opptaket var at jeg lagde en cauldron som veldig mange av dere i kommentarfeltet foreslo at jeg skulle lage, sånn at vi kunne samle regn og endelig få vann til åkeren vår. Som dere ser har jeg utvidet åkeren, jeg lagde cauldron, og det regnet til og med en gang til etter slutten av forrige episode. Men som dere ser så har det ikke kommet noe vann, så jeg bare lurer på, har dere lurt meg alle sammen? Åh, jeg ser vann helt der borte, men det kommer vi jo absolutt ikke til å få tak i på 20 episoder, kanskje? Jeg har nå til sammen 9 jern av alt det jeg har plukket opp i det opptaket som ble ødelagt. Og jeg mistet jo både bøtta og iron pickaxen min, som jeg sier. Og spørsmålet da er om vi skal lage en iron pickaxe til. Vi må kanskje nesten det. Men så må vi også ha en bøtte hvis vi skal samle opp det vannet i cauldronen. Hvis det viser seg at det funker. Men da må det begynne å regne igjen, og det, jeg aner ikke hvor lang tid eller hvor store intervaller det er mellom hver gang det regner i Minecraft. Vi venter med bøtte, men så lager vi en iron pickaxe til, og nå skal jeg vise dere hvorfor. Jeg har jo ikke på en måte vist dere så nøye hvordan det ser ut under bakken her jeg har innsett, og så jeg kan ta dere litt gjennom det veldig kjapt. Her begynte jeg å grave en del, har nå funnet mer kull, for nå har jo grensa utvidet seg en del ganger siden sist, så vi kan bare ta det kjapt. Var ikke så veldig heldig og fant ikke noe jern her, så vi fortsatte videre nedover. Og her er jeg jo gravd i det ser jo et kaos ut her nede, men jeg har bare prøvd å være så effektiv som mulig og prøvd å se etter jern, men det er altså ingen jern her. Det er så lite jern. Dette så dere jo også sist da, som er på en måte her jeg har kanskje gravd mest. Det var også den første hula vi kom til. Nå har det jo blitt utvidet enda mer her, og vi kan jo bare ta alt koppere, selv om jeg ikke vet hva jeg skal bruke det til, som sagt. Enda mer kull også. Nå angrer jeg på at jeg begynte å bruke iron pickaxen. Det hadde jeg ikke trengt. Mot slutten av det ødelagte opptaket så fant jeg en måte å komme oss ned til de monsterne på. Og det er at vi sniker oss rundt og ned her, for da kommer vi plutselig til et litt sånn platå på en måte, som er her. Her kan vi jo se ned til marerittet der nede. Det er jo jern og alt mulig der, men en ekstra kul ting som jeg fant her var på en måte at det var en liten sidevei opp her, og noen små huler. Nå var det en edderkopp som opptaket meg her. Jeg bare tenkte, oi, er det? Hadde? Eller vent da, kom tilbake, jeg var string forresten. Det ville jeg jo ha. Holdt på å glemme at det er vi oppe på utkikk etter. Det var ikke noe der da. Før vi fortsetter så vil jeg bare gi beskjed om at ca. 50% av dere som ser på videoene mine faktisk ikke abonnerer. Vi er snart på 60.000 abonnenter, så jeg hadde satt kjempestor pris på om du hadde abonnert. Men jo, lapis har vi nå funnet. Ikke det at det er diamanter, men da har vi jo det til vi kan begynne å fortrylle en eller annen gang. Og det er jo helt nydelig. Og vent da, dette hadde jeg glemt at jeg fant. Åja, men da er det ikke sikkert den cauldronen. Eller jo, vi trenger fortsatt cauldronen, fordi dette er trolig bare én vannkilde. Men jeg fant dette, som er veldig bra for å gro mat. Hvis vi bare putter den i midten av åkeren vår, så vil den kunne fukte en del hvete. Så da må vi lage bøtta likevel. Jeg hadde helt glemt det der. Nå har vi ikke så mye jern igjen, vi har bare 3. Altså, vi må jo bare satse på at vi finner mer her da. Det er nok bare jeg som er uheldig og graver på totalt feil steder nede i hula her. For det må jo være mer jern enn det jeg har funnet. Vår første vannkilde. Boom. Hvor er det mest gunstig å putte dette da? Den fukter 4 blokker utover, tror jeg. Så da er det mest gunstig å putte vannet her. Det her fuktes det som bare rakkeren. Ok, men da vil jeg påstå at matproblemet er offisielt løst, som er fantastisk. Da kan vi spise brød til vi blir tørre i kjeften, og så kan vi jo håpe på at en eller annen sjelden gang så kan det dukke opp en sav, eller en ku, eller en gris her inne. Jeg vet ikke om det kan spåne dyr her, jeg har fortsatt ikke skjønt det. Men da har vi jo tilgang til proteiner når den dagen kommer også. Og endelig en ny type tre. Vi har for første gang fått en annen type tre. Det er jo ganske nice. Kanskje vi skal bruke det til å dekorere huset vårt. Det er så i tett her nå, med trær, så jeg må, skal vi se, ødelegge dette før vi fortsetter. Mens vi holdt på å hogge det trær av, oi, masse epler opp her, så har det altså blitt en ny dag, og dere vet hva det betyr, grensa utvider seg. All veta har blitt fuktig, så vi har plassert altså vannet perfekt i midten her. Nå som problemet med mat har blitt løst, så er vel det neste på agendaen å få tak i ull, så vi kan lage en seng. Ikke det at jeg har vært plaget av fantomene de siste nettene, men jeg tror det er fordi at jeg har dødd, og når du dør så slutter du å komme, men så kommer de tilbake igjen hvis ikke du sover i løpet av 3 netter eller hva det er. Så neste oppdrag blir å komme seg ned i hula. Jeg må finne noen edderkopper så jeg kan få string og endelig lage en seng. Vi har 3 string fra før og mangler da 9 edderkopper og forhåpentligvis få string fra alle sammen.
Oh, jeg så på den Enderman. Men kommer han til å komme opp hit? Oh, spawnet det her oppe. Hva skjedde? Det jo helt insane svære gruve her nede da. Tenk når vi får unlocka alt det. Det masse edderkopper der nede da. Jeg må komme meg til de edderkoppene. Ja, bare se om det en vei ned her. Og den Endermanen fortsatt etter meg, eller hva skjer? Jeg hører den. Hallo? Det her forferdelig. Der den. Du for fly forbanna? Ja, det du. Å, du så forbanna. Jeg beklager. Hei. Bare, shit, takk meg da. Jeg skal bare se om det, for her det faktisk en måte å komme seg ned til monsterene på. Og det to som har klikket. Nei. Bare en. Skjeletter, jeg glemmer at de kan skyte. Der du, hei, hei. Ok, jeg kan ta. En til vi burde ha jo åpenbart skjold. Men så langt har jeg ikke kommet. Skal vi bruke opp hjernen på det? Ja, kanskje. Ja da, vi kan slå deg. Kom da. Her, det perfekt spot. Kom hit. Ja, og vi drepte en Enderman for første gang. Holdt jeg på å slå han andre, og han har ikke noe med saken å gjøre. Ok, herregud, det så mye som skjer her nå. Sånn. Shit. Da ble det stille. Her nemlig. Kan creeperne komme opp her? Nei da. Og den skjelett selvfølgelig, fortsatt. Nei! Jeg ble forgiftet av en heks! Ok. Vent da. Kan jeg bare spise meg? Hvor lenge varer dette? Et halvt minutt? Planen min nå liksom å prøve å komme oss meg ned. Finne mobs, drepe de. Sette noen lys. Komme seg ned. Sette lys. Finne noen edderkopper og drepe de. Det liksom så langt jeg klarer å tenke. For jeg skjønner ikke hvordan vi ellers skal komme oss ned her. Herre fred. Ok, vi må opp og hente mer mat. Shit, altså den vete her gror sykt mye tregere enn det jeg så for han kom til å gjøre. Vi på en ny dag, og dere vet hva det betyr. Grensa utvider seg enda en gang. Boom, der var vi. All den tida, og vi har to nye brød. Det liksom ikke så mye. Og jeg innså nå at jeg har på en følelse av at edderkoppene befinner seg i taket. For de klatrer jo opp etter veggen. Og jeg tipper også opp etter den utvidende veggen. Hei. Nettopp. La meg lage en liten vei for deg. Hei. Kom hit da. Kom hit. Eller stå der. Dø inni der da, det bra. Ok, greit. Kult. Jeg tar den, men ingen string. Der alle edderkoppene. Kan ikke dere komme hit? Hei. Hva? Det gikk ikke etter planen. Tingene mine. Hva det som skyter? Hallo. Jeg må bare få tingene mine, det grei? Spørsmålet det en smart måte jeg kan kun få tilgang til edderkoppene på? Jeg ser jo at de kravler opp i taket her borte, så kanskje vi skal prøve oss på det. Der borte det en edderkopp. Ser skjelettene meg her oppe? Det ser ikke sånn ut. Ok, vent da. Nå velger jeg å grave meg rundt her, bare så vi får litt sånn tilgang til hele veggen her. Bare la meg bare kjapt se hvor vi nå. Ikke sant? Nå vi her. Der du. Ok. Enderman så meg. Jern! Oi, vent da. Perfekt. Nå vil jeg bare få den edderkoppen opp på den plattformen her, sånn at hvis den dropper string, så kan jeg få plukket opp. Hallo? Hvor det du er? Jeg skjønner ingenting igjen. Der du, og der det en. Hallo? Kan du klatre opp her nå? Ava, ok. Nå datt du ned. Ok, da prøver vi med deg. Det er to! Nei, og så detter vi ned. Jeg burde bare ha litt mer plattform her, innsiden. Så detter du ned igjen. Jeg håper du kommer opp. Hallo? Det var den andre. Jesus, jeg skvatt. Hæ? De døde. Er det kødd? Er det masse string der nede nå jeg ikke ser? Det vi gjør da å lage en liten plattform ut her som edderkoppene kan komme ut på. For hvis de da klatrer opp etter veggen, så gir vi de plass til det her. Men så detter de. Herregud, jeg skvatt. Du altså så skummel. Herregud. Bli der. Jeg tror det var vår første Ender Pearl. Det jo nice da. Som jeg prøvde å forklare, så skal edderkoppene få litt plass til å klatre opp her, og så kan jeg gå langs plattformen her og få det til å komme bort på plattformen, og så dreper jeg de, og så kan jeg lute de. Vent da, her det noen edderkopper. Jeg har ikke noe mat, men det går bra. Kanskje jeg kan lure dere opp over den til denne plattformen. Ok, vent da. Sånn. Nei, stringen datt med! Fuck. Ok, vent da. Hjelp. Og selvfølgelig fikk jeg ingen string av deg. String! Yes! Vi fikk to string! Ok, vent da. Dette det jeg vil skal skje. Akkurat det der. Litt farlig, for jeg tar en del liv for å få de over på plattformen her. Men foreløpig så dette den beste metoden jeg har kommet opp med. Så vi må bare prøve videre med det, akkurat dette. Konge, se her. Hei. Vi ser. Hvor mange slag det du... En til.
Ikke sant? Da må jeg bare huske, de tar fire slag, og så må jeg passe på å stå helt inntil når de dør, sånn at jeg kan få en string. Fire hadde ikke string. Hadde ikke string. Fire har string, fikk det. Yes, to string til. Dette konge, se nå. Vi har vår første ull. Da trenger vi bare fem string til, for vi har jo tre oppe. Så der vi på veldig god vei. La oss bare stikke opp og lage litt mat, for jeg ser at jeg holder på. Åh, det en ny dag. Og nå det grodd en del vete her. Dette bra. Åh, 28 vete, 9 brød. Men mat går fort, altså. For nå har vi 7. Vi stikker ned igjen og ser om det har kommet noen nye edderkopper nå. Hallo, hallo. Nå som det har blitt ny dag, så vil jo de vi klatre på veggen bort der, da. Så nå må vi putte plattformen et hakk utover. Sånn, da kan edderkoppene bare komme. Wow! En slime! Ok, vent litt. Dette jo... Ok, kult. Slime trenger vi jo alltid. Det jo veldig kult, da. Jeg visste ikke... Jeg spawner ikke de bare i swamp biomes? Ok, nice, nice, nice. 3 slime. Ok, vet du hva? Nå skjer det. Nå har jeg drept veldig mange mobs. Ok, vent da, ikke nok tydeligvis. Oi, ja, vent da! Den creeperen sprang ikke opp, ja. Der var jeg så nærme å endelig kunne komme ned og lyse opp området så ikke det spåner flere monstre der. Vi har heldigvis fått mer brød. Vi løper ned nok en gang. Takk. Ok, jeg ser hva som er greia her nå. Jeg må grave meg litt rundt. Hvor sprang det her borte nå som jeg ikke var? Nei, ok. Her tingene mine. Nå ble jeg plutselig veldig stressa. Å få Toten-dialekt når jeg stressa. Er litt rart. Hva? Ulla mi? Hvor ble jeg ulla mi? Er det kødd? Nei! Det eneste som ikke var igjen var det. Og iron pickaxen min. Hva er? Jeg skjønner ikke prioriteringen til tingene her. Er det fortsatt her nede? Det 2 CD-plater. Hva det som foregår? Ja, den grei. CD-plata borte. Der røde jeg alt. Ok, så frem til nå har det vært veldig mye frem og tilbake opp og ned. Men nå som jeg venter på at edderkoppene skal spåne og klatre opp i taket, så lagde jeg meg et skjold og satt i gang planen for hvordan jeg skulle cleare bunnen under. Nei! Hvorfor skjer det der? Hver gang jeg blir bare dyttet ned. Det tok veldig mange forsøk, og jeg døde veldig mange ganger. Nei, men hva faen det som skjer? Hva det jeg driver med? Det en potet? Vent da, hva? Men til slutt så kom jeg meg litt under bakken, og klarte å lage en tunnel under den ene lille fjellveggen. Og fra den så klarte jeg å sette ut masse fakler. Og til slutt så bare løp jeg ut i rommet og plasserte fakler vilt rundt meg, som gjorde at jeg endelig til slutt klarte det. Etter veldig, veldig mange timer har jeg endelig klart å lyse opp mer eller mindre hele hula ned. Jeg veldig sliten, jeg bare hoppe en tur for å sanke resten av maten her. Og mens jeg har vært nede så mener jeg at det har gått en del dager. Så nå har vi utvidet også enda mer område, som gjør at jeg må lyse opp kanskje enda mer under bakken her. Men det i orden, vi har nå, altså, det tok meg så mange timer. Dere aner ikke hvor lang tid dette har tatt. Når alle mobsa er samlet på ett sted på hele verden, som er fysisk mulig i en verden, så blir det plutselig veldig vanskelig. Men mens vi har holdt på der nede, så har vi jo fått utrolig mye mat, som kjempebra. Vi har fått mer jern, og jeg vet at det masse jern der nede som jeg har sett mens jeg har holdt på. Hello? Fuck! For en deilig cliffhanger til episode 4. Hvor mange lag har egentlig dette infernoet her? Og vil vi støte på de samme problemene når vi endelig kommer til Nether? Abonner og trykk liker for å følge med videre på serien. Vi snakkes.